På rekvisittlagret til NRK, der tusenvis av ting som brukes på TV lagres, leter Jørnis og Martin etter noe spesielt. Det her din feil, Martin, ok? Det teppet der mutteren sitt, og ikke NRK sitt. Og det din feil at det blir levert her med en feil, Martin. Ja, jeg vet det. Men kan vi ikke bare bruke noe annet i Kongen og Gulset opptakene, da? Og så finner vi noe annet til mammaen din. Nå har vi lett i timesvis. Du kjenner ikke mutteren. Hvis jeg kommer hjem uten det teppet der, så kommer vi til å klikke. Det er jo masse andre kule ting her, sånn som den her for eksempel. Den er kul, det kan vi gi henne. Den der? Det er kanskje det dummeste forslaget du har hatt. Moren min elsker deg, teppet, Martin. Ok? Finn det. Finn det. Se hvor det går, Emma! Dette er en utrolig viktig greie for meg. Beklager, jeg så deg ikke på grunn av hetta. Jeg er litt sent ute til et møte. Ark Wizard svarer. Hva er det du holder på med? Ingenting. Hemmelig møte i kjelleren nå. Jeg er på plass. Over. Ark Warrior svarer. Vi er straks fremme. Over. Jørnis, kanskje det er best at vi splitter opp? Effektivitet? Absolutt ikke. Kom og hjelp meg. Jeg tror vi ligger her et eller annet sted. Ark Wizard på vei. Marte? Et annet sted i kjelleren sitter Dennis fra Newton. Han prøver å lage et nytt stoff som kan fange opp klimagasser for å hjelpe klimaet. Med nattbrillene kan Dennis se i mørket, for eksperimentet tåler ikke lys. Nei! Ikke lys! Nei, ikke lys. Jeg finner ikke veien her. Jeg skal møte noe, eller alt er helt likt. Du ødela det viktigste eksperimentet jeg noensinne har gjort! Så døra... Altså, kom deg ut! Ja, døra, ja, jeg lukker her. Hvilken modul spiller vi? Temple of Evil. Vi står foran monstre. Og gjør nesten ikke livspoeng igjen. Nei, det er ikke noe utenom normalen, det. Hvor mange spiller også er? Mange nok. Du er trollmann på 10. level. Værmelde Bente var leder i en hemmelig rollespillklubb i kjelleren i NRK. Espen fra Nyhetene var med, men Martin var den beste spilleren. Yes! Altid. Ja. Da bruker jeg revenge-spillen min på monstre. Ja. Yes! Spinn her, monsteret er inne her. Ta flere spill, så må bare godta det. Det er så ferdig, du vet det. Yes! Det er Bergan. Ja, ja. Martin? Seriøst, Martin, sitter du her og leker nå? Du vet om vi finner det. Der er jo teppet, Martin. Det er det vi har lett etter hele tiden. Ja. Det er derfor jeg er her. For jeg så teppet var her. Martin, da er det ditt ansvar å få med seg det teppet. Det er jo bord og mennesker på teppet nå. Ja, jeg tar det. Jeg klarte det. Søren, mamma ringer. Jeg må bare ta. Ja, hils. Hils, mamma. Fjert deg. Ja. Ha drangsukka, da. Ha teppet her. Yes. Du, hvis du går nå, så får du på en modell i gullskatten. Monster er ikke nedkjempet ennå. Du skal bare ha en 15 til. Kom igjen, da. Det er greit. Vi gir deg en sjanse til. Ja, kom igjen. Ja! Yes! Såpass god er jeg. Såpass god er jeg. Veldig bra. Rydder opp. Jeg må gå, jeg også. Ja, takk for spillet, da. Thank you.
glemte bilen. Hallo? Hva skjedde med deg? Ja, visst. Hva skjer her, mann? Har de slått ned lekekameraten deres, eller? Jeg vet ikke hva som skjer. Sånn skjer det om du skal leke rollespill. Hva på? Jeg bare drar på ryggen. Det ser vondt ut. Ja, der er det. Jeg skal aldri ned i den kjelleren her igjen! Så synd da. Da kan du ikke være med og spille rollespill med. Jeg skal bare... Vet du hvem som holdt på å kvele Martin med vasen? Var det Espen, som var lei av at Martin var den beste spilleren? Var det Dennis, som var rasende fordi Martin ødela eksperimentet hans? Eller var det Jørnis, som ville hevne seg på ham for teppet? Hva tror du?